Vi er Fabrik. Vi jobber med å sy, og nå skal vi sy noe, bitte lite, til auksjonen. Det skal vi. Vi skal nemlig sy tekstilene i et lite dukkehus. Der er det jo dyner og gardiner og sengetepper og bordbrikker. Så vi har rotet frem fra søpla og restekasser masse fine gjenbrukstekstiler og avklipp. Og skal lage masse fine tekstilgreier til dette dukkehuset. Og jeg gleder meg til å se hva det blir! Og dukkehuset, det kan du by på som en del av auksjonen. Så gå inn der og sjekk hva andre ting du kan by på, og by på vårt dukkehus. Dette er jo da et helt unikt håndlaget dukkehus, som man ikke får noen andre steder. Han må selge etter hvis det er mye penger. Selge. Så dette er den eneste muligheten du noensinne kommer til å få til å kjøpe et dukkehus med Fabrik. Et tekstilinventar. Okay. Vi har ikke laget dukkehuset, altså. Den er god! Vi skulle ønske vi hadde laget dukkehuset. Ja. Lykke til med dukkehuset. Ja. Vi har ikke bygd det. Snekker er vi ikke. Nei, men syring er litt som snekring, vet du. Bare bitene er myke, som jeg pleier å si.